Hold da. Velkommen til den svenske radio TV. Du kommer alltid med på kort. Du er alltid med på kort. Okay. Han gjorde noen gode bilder av oss. Kom så. Ja. Ja. Er jeg glad? Er det på? Ja, ja. Ja, det er også. Jeg kan kun sige, at I burde være glade. Hvorfor? Vi har ikke vundet. Ja, svenske veninde er gået i seng. Ja. Med en svensker. Nej, nej. Det er jo rart at vide. Du kan godt huske, at det er til mig, ikke?